Da skal vi gå videre til neste innleder, og det er Auke Lundt, som da er konsernsjef for Statnett. Så da kan du bare logge deg på. Og Auke Lundt, han er jo også medlem av Energy Transition Commission, som det delvis skal handle om her nå. Og de har satt ned en såkalt, drevet på med noe de kaller såkalt Mission Possible, som er en serie som trekker fram grønn ammoniak, som er en av de virkelig lovende teknologiene for å avkarbonisere de vanskelige sektorene. Men først, Auke Lundt, hva er dette Energy Transition Commission? Det er et samarbeid mellom en rekke både energiselskaper, forskningsinstitusjoner, NGO-er, som har satt seg som mål å finne ut hva som skal til for å nå FNs klimamål 1,5 grads økning mest i 2050. Det er en stor internasjonal forsamling med disse aktørene som har jobbet i 3 år nå og forsøkt å regne seg fram til, med de teknologiene vi ser i dag og mulige nye teknologier, hva som skal til for å komme fram til et, kall det for, en karbonfri verden i 2050. Og der er jo da ammoniak, eller grønn ammoniak, sett på med stor interesse, og det er det du skal innlede om nå, Auke Lundt, så vær så god. Tusen takk. Ja, vi var inne på det at The Energy Transition Commission er da en divers sammensatt forsamling med både selskaper, industrier, NGO-er og energiselskaper. Og her ser dere noen av de som er med, og som har jobbet da i vel 3 år sammen for å tegne et bilde, gjøre analyser for å finne ut hva som skal til. What does it take, som det heter på engelsk. Det har blitt produsert en rekke rapporter i denne kommisjonen. Den viktigste kanskje, jeg vil trekke fram to, da den første. Den var litt banebrytende i den forstand at det var der vi gikk inn og forsøkte å finne et svar på hva som skal til for å gjøre altså elektrisitetssektoren CO2-fri. Er det mulig til en overkommelig kostnad? Og det fant vi ut at det var. Prisen på sol og vind hadde falt så mye, og batterier og andre teknologier også, slik at det er mulig faktisk å se for seg en karbonfri elektrisitetssektor. Og da har man huket av en ganske viktig sektor. Og så har vi gått videre og sett på dersom vi bruker elektrisitet i andre sektorer, hva som skal til der. Og den delen blir belyst i Mission Possible. Og titlen indikerer at vi tror at det er mulig å komme i mål gjennom en omfattende elektrifisering av energisystemet. Og med det har vi egentlig da laget en oppskrift som jeg gjerne vil dele med dere, hvor hovedoverskriften er at en karbonfri kraftsektor, den kan drive energitransformasjon videre. Figuren viser, den kan gjerne anvendes på EU sitt utslipp, at en tredjedel av utslippene i EU er innenfor kraftsektor, en tredjedel innenfor industri og bygning, og en tredjedel innenfor transport. Klarer man å fjerne CO2-en fra kraftsektoren, dekarbonisere kraftsektoren, så har man løst en tredjedel, og så er det spørsmålet, klarer vi da ved hjelp av økt elektrifisering i både industribygninger og transportsektoren, og kvitte seg med den kallet for gjenværende CO2-en. Og da er det veldig enkle bildet at du kommer et stykke, men du kommer ikke helt i mål når du gjør det. Så så vi i denne kommisjonen at med fortsatt fallende kostnader på vind og sol, så er det jo en ganske enkel teknologi å konvertere strøm til hydrogen gjennom elektrolyse. Det har man gjort i ganske mange år allerede. Og at hydrogen som energibærer er en bærer som kan brukes til å gå løs på den delen innenfor industri og bygninger, og den delen innenfor transport som ikke er karbonfri enda når vi har elektrifisert.
Og her kommer da også ammoniak inn, fordi ammoniak jo ikke noe annet enn en bærer av hydrogen, som innlederen tidligere pekte på. Det NH3, så det ligger en god del hydrogen begravet inn i ammoniak. Og det har litt enklere egenskaper å håndtere og transportere enn hydrogen, og det en viktig årsak til at man gjerne kan se på ammoniak som en variant av hydrogen som kan gjøre den samme jobben, og det gå løs på den gjenværende CO2-en i både transport- og industrisektoren. Det kommisjonen så gjorde, det var å gå inn i detalj i både industri, transport og bygninger, og se hvor klarer vi å drive ut karbon ved hjelp av strøm, og hvor klarer vi ikke det og må ty til noe annet. Og den figuren dere ser her, den viser da at for eksempel i sement, så må man bruke en betydelig omlegge produksjonsprosessen i retning av å bruke hydrogen for å kvitte seg med CO2-en i den prosessen. Et kanskje litt mer kjent eksempel, også kjent i Norden, det jo stål. I dag brukes det kull for å redusere utslippene, redusere som et reduksjonsmiddel i stålproduksjonsprosessen, og det selvfølgelig fører til CO2-utslipp. Det kan erstattes med hydrogen, og da kan man lage såkalt grønt stål. Her jobbes det veldig hardt hos våre naboer i Sverige, hvor Vattenfall og LKAB og SSAB utvikler en pilot som skal stå ferdig i 2025, som skal produsere store mengder med grønt stål, hvor man da bruker hydrogen produsert ved hjelp av vind og sol, mest vind og vann kanskje der oppe. Så det noen eksempler innenfor industrien, hvor man erstatter da, eller endrer produksjonsprosessene ved hjelp av å bringe inn hydrogen for å redusere CO2-utslippene. Og så til dagens tema, da, det da hva med ammoniak? Og kommisjonen har gått inn i dybden på alle mulige alternativer. Hva kan vi gjøre innenfor shipping for å få ut CO2? Og her brukes det jo diverse tunge fyringsoljer i veldig stor grad. Og hvordan kan man adressere det ved hjelp av at det faktum at vi over tid vil kunne ha tilgang på betydelig mengde med rimelig kraft. Så ser dere at gjør man det i shippingsektoren, så trenger man 130 millioner tonn hydrogen for å kunne produsere nok ammoniak, som da kom gjennom denne analysen fram som det mest lovende alternativet inn på shipping. Ikke minst, som innlederen tidligere sa, på grunn av energitettheten. Det tettere enn faktisk hydrogen, både flyten og trykkhydrogen. Det forholdsvis lett å transportere og lagre, og det viktige egenskaper når du skal drive et skip. Så her pekte kommisjonen da for 2 år siden, tenker jeg, på ammoniak som en lovende løsning innenfor shipping, men det selvfølgelig ammoniak basert på at det fremstilt ved hjelp av fornybar energi, slik at det grønn ammoniak. Så har Statnett på sin kant sett på muligheten for å gjøre Norge karbonfri, hvis vi kan kalle det. Og brukt noe av oppskriften til ETC, altså kjør rund baut med elektrifisering, dekarbonisering av kraftsektoren, og bruk kraften inn i de gjenværende sektorene. Norge har et veldig godt utgangspunkt. Vi har allerede en karbonfri kraftsektor, så i den figuren som dere ser nå, så ser du at Norge ligger lengst til høyre, fordi vi har allerede en grønn elektrisitetssektor, og så har vi en høy grad av elektrifisering. Vi har allerede greid å elektrifisere 50% av energiforbruket i Norge. Og så spørsmålet hva som skal til for å komme opp på 100% elektrifisering. For det skal da gjennom denne oppskriften, så lenge kraftproduksjonen grønn, føre til at utslippene går ned mot null. Så det Norges utgangspunkt i den videre omstillingen av energisystemet. Så gjorde vi en
en analyse av vad det betyder det så tallmässigt, hvis vi går den vägen och så ser dere att i 2017 så är cirka halvparten av det norska energiförbruket täckes av elektricitet som då är utan utsläpp och den andra halvparten täckes av fossila bränslen. Hvis vi da følger oppskriften til ETC, som går ut på å elektrifisere så mye du kan, så kalte vi det for omfattende elektrifisering, og da ser dere at vi bruker vesentlig mer elektrisitet, altså ikke 40 terawatt mer, og klarer å halvere CO2-utslippene i Norge ved hjelp av det, og i tillegg reduserer vi jo energiforbruket. Og det ikke så rart, fordi elektrisitet en langt mer effektiv energibærer enn fossile bränslen. Det har en långt bättre virkningsgrad när man använder det. Alla känner ju till exempel bilar, en bil utnyttjar kanske 20-25% av energin i bensin, men en elektrisk bil utnyttjar det mesta. Så gick man också vidare till det sista skrittet, hur ska vi komma ner till noll, och där kommer hydrogen in i bilden som kan bidra till att vi når sista etappen och blir utsläppsfri i 2050 hit att vi omställer då energisystemet i den riktningen. Och då avslutningsvis för Norges del, sedan vi snackar om ammoniak i Norge, som dere så fra figuren, samlade utsläppen innenfor shipping i Norge kanske 5 miljoner ton, så det är en betydlig del. Hur ska vi greje och kvitta oss med den? Ja, da tenker jeg at oppskriften veldig mye likt som ETC sa. Det bygge ut enda mer fornybar. Kostnaden så lave nå, det mulig. Sørg for en sterk, en robust karbonpris. Og innlederen nevnte at i dag produseres jo hydrogen ammoniak ved hjelp av naturgass og slipper ut CO2. Så den kostnaden må bæres av de gamle teknologiene. Og så bør vi selvfølgelig få en aktivitet her som er stimulert av at kunder ønsker å ha grønt drivstoff. Det må komme fram redere, brukere av shippingtjenester som insisterer på at de løsningene som brukes er faktisk grønne. Så krevende kunder er kanskje det neste vi trenger. Så det var ammoniak i Norge i et nøtteskall. Detta är ju egentligen väldigt detta är ju väldigt upplyftande egentligen för det att det är mycket positivitet runt detta med att man trenger mycket mindre energi och att det faktiskt är möjligt. Och få detta till så frågan är ju man har ju erfart nå Aukelund de sista ukene att det är tydligt att Norge inte har haft någon strategi för hur man kan ersätta värdeskapningen i oljesektorn med andra ting. Hur kan hydrogenproduktion och grön ammoniak och grön skeppsfart också som en följd av det vad ska man ha infrastruktur for å få dette på plass i Norge, sånn at det betyr noe også her? Ja, jeg tenker jo perspektivene er jo hvis dette holder vann, da. Og jeg tror det gjør det. Nå er det internasjonalt stadig flere aktører som engasjerer seg i dette spørsmålet. Senest i Japan har man utviklet et konsortium som skal utvikle ammoniakkdrevne skip. Et selskap som Maersk, som er en svær 20% verdensandel i transport på containerskip, sier at de skal halvere og etter hvert gå ned i null utslipp, og peker også på ammoniak som en løsning. Så det skjer ganske mye der ute. Og da tenker jeg at den muligheten, Norge er jo en shipping-nasjon, den muligheten bør vi også ta inn i den norske andedammen, og se hva som skal til i Norge, kanskje først på nasjonalt interntransport i Norge, og hvor myndighetene kan stille krav om løsninger, slik at ting kommer i gang, og etter hvert så kan dette selvfølgelig også gjennom at Norge er så stor innenfor internasjonal shipping, få ringvirkninger i de løsninger som velges internasjonalt. Så det å stille krav, det er et stikkord her? Ja, altså jeg nevnte det jo krevende kunder, det kan jo både være myndigheter som insisterer på at innen et bestemt år så må løsningene være grønn. Men det kan også gjerne være, hvis du tenker litt rundt Maersk da, som er et gigantisk containerskipsselskap, det kan jo hende at Maersk gjør dette her. For de tror at om noen år vil de kundene som bruker Maersk til å frakte ting frem og tilbake, at de kundene vil insistere på at det ikke er noe utslipp knyttet til transporten av de varer de selger til sine kunder.
Så det en veldig, jeg tror en litt undervurdert drivkraft her, at dersom kundene insisterer på grønne løsninger, så må jo leverandørene omstille seg, og noen på allerede, jamfør Maersk. Et annet eksempel som jeg liker å bruke jo Apple, som produserer jo iPads og iPhones, og Apple har engasjert seg i produksjon av grønt aluminium. Aluminiumsproduksjon i dag slipper også ut betydelig mengde CO2, men det finnes teknologier hvor dette kan byttes ut. Og Apple har gått inn der for å være med på å utvikle dette. Og hvorfor gjør de det? Jeg tror det så enkelt som at de tror at om 5-6 år så vil kunden insistere på at disse iPadene skal faktisk være fremstilt ved hjelp av grønt aluminium. Og det er litt sånn morsomme, siden vi nå ender slutten på dette lille innlegget, at den alliansen som jobber med dette blir joinet av Nespresso, av alle. Og de vil også gjerne ha tilgang på grønt aluminium. Og hvorfor det? Ja, det er bare å ta en titt på den kapselen du putter inn i denne maskinen din. Den laget aluminium, og jeg antar at også Nestlé, som Nespresso, tror at om noen år så vil kundene kreve at de produktene de bruker grønne. Så jeg har en stor tro på at det ligger en enorm dynamikk begravet i at kundene etter hvert vil insistere på grønne løsninger, og det forplanter seg bakover i verdikjeden. Så den som eier frakten og skal ha frakta noe på et skip, kan jo da enten stille opp med krav om at det skal gå på ammoniakk eller hydrogen, eller også si at man villig til å inngå lange kontrakter, da, sånn at de som eier skipene har mulighet til å foreta en ombygging. Men du, det var et spørsmål her fra en av de som med, som hører og ser her. Brukes ammoniakk direkte i skipsmotoren? Du, det gjør det ikke per i dag ennå, men det jeg har lest meg litt opp på det. Man har jo konvertert en del av shippingsmotorer til å kunne bruke LPG eller LNG. Så det er faktisk en del skip som gjør det allerede. Og det har blitt meg fortalt at konverteringen videre til ammoniakk er ikke veldig krevende. Det er faktisk mulig med forholdsvis enkle grep å konvertere eksisterende skip da, som har denne muligheten til å brenne LNG eller LPG, til å gå over på ammoniakk. Så det tenker jeg også et kjempespennende konsept her. Vi trenger ikke en helt ny infrastruktur. Det finnes, som innlederen tidligere også nevnte, det finnes en eksisterende infrastruktur rundt ammoniakk globalt allerede. Det transporterer seg sikkert 100 millioner tonn hvert eneste år. Så vi har erfaring med dette, og så finnes det skip som kanskje allerede ved noen mindre inngrep kan konverteres til å bruke ammoniakk i stedet for bunkersolje. Og da har vi en kickstart-mulighet som gjør at dette kan faktisk gå litt fortere enn man tror. Det jo veldig deilig å høre akkurat det, for man får jo når man jobber med klimaspørsmål, så får man ofte følelsen av at ting går veldig sent. Så hvis noe kan gå fort, så det tipp-topp. Men det var et spørsmål til fra en som ser på her. Kanskje litt vanskelig spørsmål, står det. Hvorfor har man satt i gang prosjekter med hydrogen dersom ammoniakk mer praktisk og kanskje mer lønnsomt? Jo, det et spennende spørsmål. I noen applikasjoner som jeg viste innenfor industrien, hvis skal du gjøre stålproduksjon CO2-fri, så må du skifte ut kulle som de bruker i dag, som et reduksjonsmiddel, med hydrogen. Mm. Så der går veien videre via hydrogen. Og det flere eksempler i den listen fra ETC, hvor hydrogen faktisk løsningen for å kvitte seg med CO2 i industrielle prosesser. Når det gjelder transport, så hydrogen litt klumpsete, for å si det sånn, og lagre det. Du trenger å kjøre det ned til veldig lav temperatur, eller transportere med veldig høyt trykk, og det gjør det egentlig litt uegnet å ha det ombord på skip. Det tar mye plass, og det krever veldig mye utstyr, og det er et sett komplisert, kostnadsdrivende også. Og da kaller det for konvertere hydrogen til ammoniakk. Ammoniakk jo, som dere så på denne kjemiske formelen, det jo NH3. Så ammoniakken jo en bærer av hydrogen. Men den kjemiske forbindelsen har langt lettere egenskaper som gjør at det lettere å håndtere. Altså, transporten mye enklere, trenger langt lavere trykk.
Det tar mindre plass, og det viktige ting når man snakker om skip som skal seile flere 10.000 meier. Tusen takk skal du ha. Vi kunne jo hørt på det en hel time, så det får vi bare prøve å få til en annen gang. Så takk skal du ha, Uke Lundt, og vi kommer, tipp topp, supert.